Hallo, velkommen tilbake til Einar Stonerock. Jeg har funnet ut en rask måte å konvertere de, eller rask og rask, jeg tror det raskere enn noe jeg kan automatisere i hvert fall, måte å konvertere disse der Solidified Experience til Experience, som jeg kan putte i obelisken her sånn. Okay. Ups, sånn. Så jeg bare tømmer den skuffen der, og holder inn shift, så kan jeg ta imot en hel stack om gangen. Og dermed så får du masse XP. Og 453 levels, det faktisk ekstremt mye XP. Den der hadde 200 000 Solidified Experience, tror jeg. Var vi nede i 53 000. Så, ok. Det var en ting. I forrige episode så fikk vi en achievement som vi glemte å ta claim på. Obsidian og Flinten Steel. Så det var cryostabilized flukstøkt. Cool. Okay, det kan komme til nytte, kanskje. Så skal vi se, hva annet er det vi har i Quest 3 vårt? Vi har Cobblestone Generator. Det krever sånne blaze rods, som jeg ikke har akkurat nå. Bortsett fra, jeg tror vi skal... vi har blaze powder. Blaze rod. La oss fokusere litt på quests igjen i dag. Compactor fra Thermal Expansion. Skal vi se. Compactor. Du. Vi trenger en piston. Ikke noe problem. Hva annet har vi manglet? Vi manglet copper gear, så vi lager et par av de. Og redstone ting. Sånn. Det blir en compactor. Parentes basic. Ups. Jeg vil ha deg tilbake. Boink. Og så må vi ha energy conduit. Sånn. Cool. Og sånn. Du er treg, så du trenger noen oppgraderinger, og så trenger jeg å rense halsen et lite øyeblikk. Sånn, da skal vi se. Boing, og boing, og reception coil. Da har jeg nettopp programmert inn oppskriften på de. Sånn, og sånn. Da går du litt raskere, gjør du ikke det? Ja. Cool. Så hvis vi nå tar vår... cobblegen. Og så oppgraderer vi deg. Så får vi en ding-ding, ikke sant? Yes. Og så skal vi kunne ta diamanter rundt deg. Nei, det er det ikke. Det er emeralds. Sånn. Og det skal være en ding-ding til. Kom igjen. Yes. Claim back. Claim back. Hva får vi nå? Vi får en diamond furnace. Ok, jeg har faktisk craftet en sånn. Har ikke brukt for den akkurat nå. Jeg har alle de furnaces jeg trenger. Og enda en cryostabilized dudelidu. Det setter vi pris på. Har ikke brukt for det akkurat nå, men kommer sikkert til nytte en vakker dag. Så da har vi den. Hva er det som er neste da? Det er Deep Dark. Vi trenger en Deep Dark Portal. Jeg tror det er sånn compressed cobblestone-greier. Deep Dark Portal. Quintuple compressed. Det er quadruple, triple, double, og så videre og så videre. Vi ser på det litt senere. Jeg føler meg ikke helt klar for det. Så da gjør vi sånn, og så... Jo, vi har flere quests. Vi kan se på Aruma Mining Dimension. Aruma.
Mining multitool krever quintuple compressed cobblestone det også. Ok. Så vi skal se på det ganske fort. Hva annet var det jeg tenkte på? Jo, se her. Allerede nå så har den der begynt å gå over i oransje. Så det gjør meg nervøs. I storage, oops, i storage questen her sånn, så har vi en tier til 64K storage disk. Den skal vi se på. 64K. Faktisk så skal vi se på den her nede. Jeg tror at jeg har programmert inn. Nei, det har jeg ikke. Jeg har ikke programmert inn noen ting av de greiene der. Så skal vi se på muligheten for å automatisere og lage 64K storage disk. Og dessuten så lurer jeg litt på hva er den største storage part. Ja, 256, 1024, 496, 16K. Vet du, det var feil mod det der. Det var Reborn Storage, Refined Storage. 1K, 4K, 16K, 64K. Ok, så 64K er det høyeste. Som, ja, nå vet jeg hvorfor jeg ikke har automatisert det. Jeg har jo fått de der som quest rewards. Det er forklaringen. Nå burde jeg egentlig lage en sånn multiblokk crafter. Den tenker jeg skal stå bak her sånn. Så skal vi flytte den der opp, for jeg er lei av å gå i kjelleren for å gjøre det. Så vi skal faktisk lage en Reborn Storage ting vi. Reborn Storage. Crafting Storage. Der. Der er de tingene. Vi trenger Crafting Frame. Vi trenger Heat Conductor. Vi trenger Crafting CPU og Crafting Storage. IO port? Huh. Interesting. Jeg lurer på om det er en ting som jeg må forholde meg til. Men ja, jeg kommer tilbake når jeg har craftet alle de tingene. Trenger å lage oppskrifter for de og sånn. Men det har dere sett meg gjøre 1000 ganger, så straks tilbake. Ok, da, det ble faktisk ikke så verst. Jeg tror jeg har laget alle oppskriftene jeg trenger nå. Så hvis vi våger oss opp, og så ber vi om å Reborn. Jeg tror jeg trenger 84 sånne. Vi mangler silicon faktisk. Available 51. Nei. Jeg har mer enn det. Jeg tror det er fordi jeg har en oppskrift som bruker feil type silicon. Hvis jeg tar ut deg. Du skal faktisk kastes. Så skal vi se om vi skal be om Reborn en gang til. Ups. Reborn. Hva er det du skal lage som koster sånne? Det er Basic Processor antageligvis. Så hvis vi ser på den oppskriften. Den bør være i en av de her. Ikke noen måte. Der er inputs. Basic Processor. Basic Processor. Hello. Er du i en ovn eller noe sånt nå? Nei, det var oppskriften på Basic Processor. For det er du som bruker. Ja. Ah, nei, du er her. Her er du. Basic Raw Processor. Basic Raw Processor. Den oppskriften er det jeg skal ha. Da er vi tilbake her. For du er en sånn. Du bruker silikon. Yes. Så er du sånn at jeg kan omprogrammere deg? Yes, det er du. Vi skal ha den typen silikon, takk. Og da er vi kule, er vi det? Reborn, prøver vi igjen, ups, 84, start, nei, missing 14, hva er det du skal,
Hva du skal bruke den til? Ok, jeg er straks tilbake. Den der brukte også feil type silikon, så jeg må virkelig være forsiktig. Nå vet jeg at alt i orden. Reborn! Der, nå skal vi bare se om hodet Reinar tar riktig eller feil. Om jeg har rett eller feil, rett eller vrangt. For nå skal du holde på. Jeg trenger en raskere ovn etter hvert. Trenger masse ting, men en ting om gangen. For vi skal til 64K, ja, det det vi skal ha. Så, Reborn, 18, det en start i hvert fall. Faktisk. Jeg tror regnestykket mitt blir helt feil. Den der begynner, den tar større plass enn jeg egentlig tenkte meg ordentlig om. Så, har vi en crafting monitor noe sted? Det har vi ikke så klart, så jeg får ikke avbrutt den produksjonen der. Fileren. Ok, ja, det får stå som prøve. Jeg har sikkert bruk for det en vakker dag. Dessuten, vi kan bygge den her ned i gulvet. Det kan vi gjøre. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. El. Machine is too small, ja. Reborn. Hodereinar kunne ha sluppet å ta seg bryet. Det jeg hadde regnet ut var en 5x5x4. 5 i den retningen, 5 i den retningen og 4 høy. Men det ville tatt alt for stor plass i rommet, så det blir en sånn merkelig løsning sånn som det her. Vi kan bare bygge en høy. Om ikke det? Det trenger ikke være helt kvadratisk. Ups. Så ser vi hvor langt vi kommer. Dette her ser bra ut. Hei! Litt flaks skal man ha. Det ser litt merkelig ut kanskje. Ok, så inni her så skal vi ha... Hvor mye har vi plass til? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, så... Hit, vent, vent nå litt, I'm a big derp, I'm a very big derp. Crafting frame, det skal bare være på ytterkantene det. Så vi har mange sånne til overs. Vel, filleren, ok, men de brukes som ingrediens i videre crafting, så det er ikke verdens undergang, vi skal ha de... Der tror vi har fått noen på taket her, sånn, ok. Bum, bum, bum. Og så skal vi ned her. Og dere skal være heating vent. Så vi trenger 9, 18, 27, 36. Heating something, heat conductor, hva var det jeg sa, 36. Vi ser om jeg har rett i det da. Selvfølgelig. Det er du. Skal vi putte inn der. Og så må vi bruke riktig type silikon. Det var derfor jeg skaffet den typen kylling. Ups, vi skal ikke. Der skal du. Vent. Hallo. Hva galt har jeg gjort nå? Conductor. Oh. Heat var det jeg skulle søke på. Heat, conductor, 36, start. Da finner jeg sikkert ut at vi har brukt opp alle de crafting framene etter hvert. Vink. De skal være her sånn. Hit, og så ikke minst, så skal vi ha crafting storage. Så vi har plass til 9 totalt, så tar vi
5 storage og 4 CPUs. 4 storage og 5 CPUs. Ja, vi tar 5 storage. Start. Og 4 CPU, så mangler crafting table og speed upgrade. Vet dere hva? Jeg har kanskje noen ting jeg kan plukke ut herfra etter hvert. Slimeball. Input congealed green slime block. 4 times slimeball. Har ikke jeg masse slimeball nå? Det er kanskje å ta i. Det jeg har er masse congealed screen. Ok, så vi skal ikke ta ut den. Nei. Hva skal vi gjøre for noe? Vi tar og lager masse crafting table. For jeg har ikke lyst til å lage flere sånne crafters. Så vi gjør sånn. Nå ser vi sånn. Da har vi mange av de. Hva annet var det vi trengte? Vi trengte speed upgrade, og den kan jeg lage en oppskrift på. Speed upgrade fra refined storage. Det er en sånn. Har vi sukker? Ja, det har vi, for det kommer fra mobfarmen vår. Så nå kan vi søke på en CPU, og så skal vi ha 4 av deg. Start. Heat. Det var resten av de. Reborn. Ja, det var enda flere. Eller var det sånn at de trengtes i den? Crafting storage. Jeg får en følelse av at de brukes i den oppskriften. Hvis ikke så har jeg feilberegnet igjen. Tror vi gjør sånn. Ja, ok. Det var derfor vi hadde så mange av de. Crafting CPU, takk. Hadde vært fint om den her husket på det jeg har søkt på. Går det an? Ser ikke sånn ut. Auto-selected, betyr det? Nei. Ok. 1, 2, 3, 4, 5, så det var de. Og så skal vi ha, se her, nå dukker det opp nye crafting frames, for de skal brukes i crafting CPU. En crafting CPU tiltak. Og nå har vi litt for mange heat conductors, fordi jeg tok ut noen mens den egentlig skulle bruke det til autocrafting, og så ble det bare ball. Kom igjen. Hva er det du venter på nå? You're being derpy. Reborn. Ok. Start. Er det et eller annet som krøller seg her nå? Et eller annet som har gått gjennom ovna. Som skjer. CPU, ok, der har vi fått den. Good. Du skal der, og så skal vi ha heat conductor der og der. Og hele siden her sånn. Nå er det på andre siden, ingenting. Så hvor mange heat conductors har vi til overs? Mer enn nok. Dung. Er du? Yay! 4 CPUs, multicrafter. Cool! Så den har plass til mange flere oppskrifter, og jeg kan gjøre den større. Jeg kan bygge den oppover hvis jeg vil. Jeg kan bygge den nedover også, for den saks skyld. Yes. Så vekk med deg, og så må vi midlertidig rydde litt inventory her sånn. Du kan gå vekk. Du kan i hvert fall gå vekk. Jetta wrench, ja da. Vekk med det her. Ok.
Og så flytter vi alle oppskriftene våre. Inn hit. Vakkert. Mye, mye bedre. Det var det. Ja. Joink. Joink. Sånn, og vi har 5 sider med plass til oppskrifter. Jeg tror den der er mye raskere til å produsere ting også, og da kan vi fjerne, skal vi se, vi trenger conduit, vi trenger deg, for nå skal vi plukke opp deg, hvilken advancement, og disse her skal vi plukke opp, som betyr at alle disse tingene mister kontakt med systemet midlertidig, så da må vi gjøre sånn. Og da har du kontakt igjen, og så får vi gjøre sånn, og sånn. Ok, du trenger ikke å være enabled. Bare ser ryddigere ut hvis jeg gjør det sånn. Det der så heller ikke ryddig ut. Kan jeg få tilbake min Jetta wrench, takk? Der. Da ser det litt bedre ut også, og så skal vi ha pattern grid, det er sånn. Og så skal vi ha, ja, vi kan begynne å se på dette her med, refined storage, vi skal ha storage parts. U på deg, du brukes til å lage en 4K storage part, så vi trenger patterns. Så bestiller vi faktisk litt flere. Så vi skal ha den, og en 4K storage part skal brukes til å lage en 16K storage part. Og en 16K storage part skal brukes til å lage en 64K storage part. Så det er faktisk ikke så ille. Du brukes til 64K storage disk og så videre og så videre. 256K storage part. Så vi har større ting. Vi lager deg og vi. Jeg er ikke sikker på om den går an å putte der. Wireless grid. Hvorfor har jeg 2? Funky. Kanskje den ikke trengtes? Husker ikke. Så da putter vi dere inn der, og så skal vi, questen sier at vi skal ha en 64K, ikke sant? 64K, yes. Så hvis vi bestiller en 64K, trenger bare en part egentlig, da har vi alt i systemet, klart til å gå. Sånn, og så tror jeg at jeg skal, for en gang skyld, nå skal jeg lage en crafting monitor. Crafting monitor, hvor mye av tingene er det vi har? Vi mangler improved processor og quartz enriched iron. Ikke noe problem. Tar og lager en liten håndfull. Nå har vi en flaskehals her nede, tror jeg. Det har vi. Jeg har en løsning på flaskehalsen. Vi bruker en flaske. Vi har fått lyder på den flaska. Så nå. Quartz enriched iron. Lager vi litt av det. Og så skal vi ha en crafting monitor, takk. Der. Verre var det ikke. Da er vi faktisk ferdig med den 64K-greia. Da har vi deg, og så skal vi bare kunne ta ut en sånn. Den er blank. Så skift høyreklikk. Så får vi, vent da. Seriøst? Var det en crafting?
Ja. Jeg kunne bare ha tatt en sånn, og så kunne jeg ha demontert den og montert den igjen. Så la oss bestille en 256K, og hvis vi tar ut to sånne da. Det var litt sløv, føler jeg. Og så putter vi dere tre inn der, og så ber vi om en 256K. Start. Nå får vi den med en gang. Er det bare sånn? Nei, for vi trenger en egen type housing til deg. Du vil ikke ha en housing i det hele tatt, så fint da. 256K disk. Du. Kan du gå der? Ja, det kan du. Vakkert. Da er det det vi skal ha. Kan vi gå høyere? 256K. Høyreklikk, så får vi vite at du brukes til 1024K. Høyreklikk, og vi kan se at du brukes til 4096K. 4KK. Interesting. Og det er det høyeste. Ups. Nei. Det finnes en enda høyere tier. Den høyeste er den. Da har vi lært det. La oss åpne rewarden, og så runder vi av episoden. Black Lotus. Go. Enda flere Black Lotus. Vi har 64 stykker nå. Det er en fin kickstart til vi skal på til å begynne med Botania. Men ok, som sagt, jeg vet ikke hvor lenge jeg har ramblet nå, for jeg har ikke telleren min som jeg pleier å ha oppe, men jeg regner med at jeg har gått over tiden, så takk for i dag, og så ses vi i neste episode.